Paul Paulsen fra NSU. De tapte i dag 3-2 mot Wichingen. Hva er det gjelder galt? Hva gjør det galt? Man kan også si at vi har hatt et elendert første kvarter og 17 år. Det er faktisk her på når vi tapte dysten. Tvers dette så kunne vi ikke ha feiler, så vi skulle rådde opp. Vi får ikke ordentlig å rådde opp. Så det er egentlig her på når vi tapte dysten, tar vi på å tro i mål. Så det var alt annet godt til kvarteret ikke. Før og halvdags, det vel om man fyrer Wichingen og til før og halvdags vi er 18 år lastelig. Hva er ditt annet øren halvdags? Vi spiller en halvt foran fyrer og lag, hver vi dysten rundt med javner til første kvarteret fyrer og lag. Så setter vi opp nå dysten og heva som så alt her. Og som vi teker dysten her ganske minutter, så vi om man har nekta større parten av dysten. Vi får ikke en trusler her ved alt lenten. Utan så vi tar støver, utan så har skapet det større chansen her. Hver vi tar heva et kvarter i dysten, hver tar om man og til jeg tar kvarteret klarer å ta det at jeg utgjør dysten her. Så til her er det vi utgjørst, men det er minutter i dysten som vi er likelig om man har, men vi får ikke skapet av chansen her. Og finnes det malene som vi kanskje vil ta opp på, så sier det noen her. Næste dyster jeg tenker Beatrus hjemme. Hva skal brøytes til tanndysten? Hva skal brøytes? Vi skulle selv om det være mer nøyver i dere verre parste. Vi skulle ha mer fokus på at det felt ikke kommer inn i feltet. Så det er at vi klarer å dekke at alle løkene opp som skulle dekkes opp. Til her tar skolen noe med alle. Men i veien, til her vi ikke vært noen roblad som så tjokken kvart i 4 år og heldig ikke andre år. Så det er heldig ikke her som vi får kjøre alt fokus på. Vi trykker på at det er løykelige konseptene som vi har, at Øystein skal nok klare bedre enn syre hjemme og ta sammen. Takk for samarbeidet, og gå etter fremme.